Takk for at dere kom alle sammen. Det var kjempehyggelig. Masse kjente fjes og noen litt mindre kjente. Det foredraget jeg skal ha nå, det er, jeg har laget det spesielt for dere. Det er liksom første gang jeg på en måte snakker på en måte bare om sabotør, men det er litt om meg i begynnelsen, og så selvfølgelig både fremtidige og potensielle fremtidige prosjekter i slutten. Han her er det i hvert fall noen her som kjenner igjen, tror jeg. 10 år gammel, sånn cirka. Og er det Rune eller Ronja? Er det, må jo være Ronja, kanskje. Ja. Greia, det jeg bruker... nå har jeg vært på den kulturelle skolesekken i noen uker oppe i Troms og Finnmark. Og da bruker jeg åpen med dette bildet her, fordi at... for det første så har jeg en skategenser på meg, som er veldig viktig, ikke sant, Georg? Og så i tillegg så, jeg var jo ikke sånn kjempeflink på skolen da jeg var liten. Når jeg var på den der alderen der, så var jeg i hvert fall ikke interessert i å lese bøker. Og så jeg tror faktisk på denne tida så hadde jeg liksom bare lest Mio min Mio og Heksene, kanskje. Og de er jo ganske sånn, de er ikke verdens største, tyngste bøker. Og så var det jo en dag at vi ble dregt med på biblioteket her, Morana, for å låne bøker, som vi, eller låne en bok som vi skulle liksom på en måte skrive et særemne om. Og da ble jeg litt sånn her, ikke igjen liksom, så nå må jeg liksom lese en bok. Men så kom jeg ut av det biblioteket da med en tegneserie, Valhall, av han Peter Madsen, en danske, som handler selvfølgelig om, det var dårlig kvalitet på det her, men handler om Thor, når han fisker på seg Midgardsormen. Og jeg innser jo i dag da, at når jeg hadde lest den, så plutselig så kunne jeg noe om norrøn mytologi. For den var jo mye enklere å lese for meg den der, enn å lese bok. Nå skal ikke jeg disse hele skolesystemet eller noe sånt, men jeg trivdes i hvert fall ikke på skolen, og det vet den som kjenner meg at det gikk ikke så bra. Men, jeg kan se det, at 25 år senere så satt jeg og signert tegneseriene mine i Lamma og Peter Madsen, og jeg hadde tegnet liksom min versjon av Midgardsormen basert på hans arbeid da, i en sånn hyllesbok til hans arbeid. Så jeg fikk i hvert fall til noe, tenker jeg. Og veien dit har vært ganske lang. Jeg begynte jo ikke å tegne skikkelig før ganske sent, faktisk. Jeg var ganske interessert i film og animasjon og sånn. Og så gikk jeg litt på skolen, og sånn, og så var det jo selvfølgelig en person faktisk her på Mo som ga meg en sjanse, som ga meg litt håp, for jeg var ganske sånn håpløs når jeg var ferdig med skolen. Og det var hun Maiken Johansen, hvis dere kjenner henne. Hun slengte meg inn på TV Nordland, og der bare ga meg en mikrofon, gå ut og film, du kan redigere, du kan film, bare færre intervju folk, og så lager vi noe ut av det. Og da fikk jeg litt mer selvtillit til meg selv, og så ballet det på seg, og så begynte jeg å tegne mer og mer, og så fikk jeg litt oppdrag i tegning, og jeg fikk faktisk et oppdrag for et sånn amerikansk leketøyselskap, som gjorde at det ballet på seg mer og mer. Begynte å jobbe innenfor spillindustrien. Min store drøm der var liksom å lage sånne her concept art, som det heter. Så du visualiserer ideen til den som lager spillene i et tegneformat. Så jeg holdt på med det ganske lenge, og så begynte jeg å hoppe inn i bokbransjen. Og liksom, år etter år så har det bare ballet på seg massevis av forskjellige typer prosjekter. Her har vi jo, for eksempel, jeg fikk i samme ånd som det Valhall-greier, så fikk jeg gjort noe sånn hyllesalbum til han. Et bidrag til et hyllesalbum av han Aukrust. Jeg har illustrert tegneserier om han Magnus Carlsen, Arne Treholt, Petter Dass. Masse tv-spill-greier. Jeg har jobbet mye med Falstad-senteret, som bestefaren min var jo fanget der under krigen og rømt. Blant annet gjorde jeg et oppdrag for dem, der jeg illustrerte Ildgruven-affæren. Så, veldig mye forskjellig. Der nede har han Cthulhu, som er litt sånn her, mer sånn tv-spill-inspirerte greier. Da. Så, jeg hadde jo en jobb i et firma som heter Sedge i Trondheim,
da jeg liksom på en måte begynte å kjenne at det her kanskje ikke helt den store drømmen min da, og sette og tegne. Jeg hadde sett og tegne en skildpadde som kjører en bil i 1,5 år. Så da begynte jeg å tenke sånn at herregud, det her ikke noe kreativt som jeg kan... Ja, det ikke akkurat det jeg tenkt. Og når jeg hadde lyst til å jobbe med tv-spill, så var det jo sånne her store, fine tv-spill, mens det jeg satt og laget spill til, det var sånn mobilspill som handlet bare egentlig mest om å få tjene så mye som mulig penger og lure på en måte folk til å liksom spille penger, så, nei, for å bruke penger i spillet. Så jeg måtte lage de tegneserier på siden, og det var sånn jeg liksom begynte mer innenfor tegneserier da. Og så laget vi denne tegneserien med Petter Dass, jeg og flere andre illustratører. Og så begynte jeg liksom å, på en måte, jeg kom inn på noe sånn her, det var en kar jeg jobbet med som, jeg begynte å snakke om 2. verdenskrigen, og så begynte jeg å snakke om historien, om alle sånne glemte historier, sånne ting som folk egentlig ikke har fått med seg, har skjedd. Sånn, og da var det jo snakk om Oswald-gruppa, Asbjørn Sunde og alt det der. Og egentlig Falstad var noe som jeg hadde jo hørt om det fra bestefaren min, og ikke noe som, man, som er på folkemunnet, liksom Falstad, det var liksom bestandig grinig. Og sammen med Tirpitz også, oppe i Nord-Norge og i Troms og Finnmark, så vet jo alle hva Tirpitz er, men når du kommer liksom sør for Saltfjellet, så er det litt sånn puff, liksom. Du kan litt rundt i Trondheimstrakten, og så er det liksom egentlig ikke så mye av det. Så når jeg flyttet til Tromsø, så visste jeg ingenting om Tirpitz, men jeg kan komme tilbake til det. Så jeg begynte liksom å lese de her bøkene her da, og liksom i motsetning til når jeg var liten og leste bøker, så var jeg jo egentlig ikke interessert i å lese de bøkene. Men nå når jeg var interessert i å lese bøker, så ble det jo mye enklere. Jeg tror faktisk at jeg har den samme greia i dag, at hvis jeg tar en bok om noe som jeg ikke er interessert i å lese, så får jeg problemer med å lese den. Men jeg er jo interessert i 2. verdenskrig, og da liksom jo mer det har ballet på seg over årene da, så enklere blir det å lese. Og man ser jo også sammenhenger mellom historier og sånt da. Men jeg tror enda at en 12-åring er kanskje ikke så interessert i å lese 450-siders bok om sabotører på Vestlandet. Jeg tror ikke Eira synes det har vært så veldig artig. Hæ? Nei, så ideen min da, det var jo det å på en måte gjøre litt samme som Peter Madsen gjør, det at du tar de her tjukke bøkene og bare leser gjennom dem og gjør alt groarbeidet selv, og så skviser du dem inn i en sånn veldig lett og tett pakning da, som er på 50 eller 100 sider, og så kan ungene lese det på liksom under en times tid. Så plutselig så kommer liksom ungen din bort og kan mer om Tirpitz enn det du gjør. Så det er jo på en måte litt av målet mitt da. Så her ser dere den aller første sabotøren er tegnet i fransk-belgisk stil, som er jo Tintin, Asterix og alt det her. Han tegner jeg på et sånt synssykt kjedelig møte som jeg hadde på det her mobilspillbedriften som jeg jobbet i. Og han er jo litt sånn her fucka, han er litt sånn her rare proporsjoner, som hvis du ser foten hans er litt sånn weird, og en av armene er også litt sånn rar. Så jeg tenkte at liksom før sommeren da, så tenkte jeg at jeg skulle bare sette meg ned og prøve å tegne denne fyren på nytt igjen da, for at nå har jeg jo gått gjennom ganske mange, sånn mye lengre erfaring da. Så her har du på en måte sånn her fortfilm av når jeg tegner den da, så da liksom skisse, og så pennestrek over, og så fargelegger jeg da under etterpå. Hei Vinn, Horonja, denne gangen med en påmontert bomba. Og så lærer hun å sniffe, altså lukte diesel, så kan hun færre gjemme seg under en tysk tanks, og så sprenger seg. Sukte du, Inger? Det var ikke noe sabotørene gjorde, og spesielt ikke med elghunder, men russerne gjorde det faktisk, til et sånn her varierende resultat. Det var jo noen av hundene som kom tilbake til eieren, og det var jo ikke så populært da. Så imellom de her to, dere ser at jeg har jobbet i spillbransjen, sånn, det kan jo nevne ganske fort, så var overgangen min fra å tegne med penn og splittpenn og viskelær og alt sånne type ting, det gikk ganske fort over til det digitale da. Så jeg jobbet på datamaskiner og sånn for å jobbe mye fortere, for en mye raskere arbeidsprosess.
Og jeg har jobbet veldig mye med stilen for å få han til å se så analog ut som mulig, sånn at du får liksom den her autentiske feelingen, så man ikke får det her typiske digitale preget. Hvis man ser på sabotørtegneseriene mine, eller alle tegneseriene mine, nå begynner jeg med stemmen, så ser man faktisk at jeg har litt sånn smoothere strek i begynnelsen, og så går det mer over. Og så når du ser den siste tirpitt, så ser du at alt er håndmalt på en måte da. Så imellom de to tegningene der, så har jeg laget blant annet de her tre da. Så det her er jo grunnen til at jeg er her. Jeg tenkte jeg skulle bare gå gjennom dem litt, og så skal jeg snakke litt om hva som er liksom senere og litt sånn. Uansett, så vi begynner med den aller første sabotør-tegneserien som vi gjorde. Som sagt så hadde jeg nettopp jobbet på en sånn her tullefilm om Arne Treholt, som en ninja-greier. Og så satt jeg og regissøren og snakket om 2. verdenskrig og sånt. Og så kom jo han her, Asbjørn Sunde, han som satt der med børsa der. Og Oswald-gruppa opp, kommunistisk styrt motstandsgruppa under 2. verdenskrig. Og det som slo meg, det var at de hadde liksom over 200 aksjoner, registrerte aksjoner mot tyskerne som var alt mulig rart. Og liksom, og det her var liksom i Sør-Norge, i Oslo-området og sånt, for det meste. Og jeg forsto liksom ikke hvorfor jeg ikke hadde hørt om dem. Men det handler jo selvfølgelig om at de var finansiert av kommunisterne da. Så alt det ble jo tida etter krigen. Og det, her, det ble faktisk så ille at de her folkene her, de fikk jo ikke noe støtte fra Sovjetunionen sånn finansielt, så de ble oppfordret til å rane banker. Så de for rundt og rane banker, stjal de fra Milorg, og så videre og så videre. Og de gjorde også blant annet likvidasjoner for Milorg også, selv om Milorg var på en måte imot dem. Så de gjorde liksom litt av drittarbeidet der, Merton. Så når jeg laget den her, da tenkte jeg, for at jeg hadde jo så mange prosjekter, jeg hadde jo liksom Petter Dass, jeg hadde jo Ninja-kommandør, og den her, og så liksom, så bestemte jeg også noen prosjekter som forsvinner, som ikke begynner av. Og så da jeg tenkte jo at jeg skulle bare lage en tegneserie om 2. verdenskrig, og det skulle være den her, og det skulle liksom være den ultimate 2. verdenskrig tegneserien, så jeg prøvde liksom å pakke inn så mye som jeg klarte, inni den her da. Og da var jo selvfølgelig, jeg måtte ha en hovedkarakter, og det var jo letteste, som jeg har lært ifra å gjøre noe med Petter Dass, det var jo at det letteste er jo å gjøre noe du er kjent med. Så da ble jo han hovedkarakteren da, han Johan, som er da min bestefar, så da må jeg ha med rømninger ifra Falstad, og så litt av hvert, så jeg liksom har plukket og velget litt hva jeg ville lage en tegneserie om da. Og jeg tenkte sånn at hvis jeg skriver på coveret, det her er røverhistoria fra krigsårene, så er det liksom helt sånn klart at det her er ikke, det er ikke sakprosa da. Men, det her er den tegneserien som dere lærer mest om 2. verdenskrig hvis dere leser. Hvis du er 12 år gammel og leser denne, alle tegneseriene mine, så er det den her du lærer mest av 2. verdenskrig. Jeg har planer om å lage en mer sånn type ting som er faktisk sakprosa, som tar for seg 2. verdenskrig på en mye mer orientert måte da, senere. Men for nå så går det mye på sånn små stikk fra krigen da. Sånn at, for den her, den tar liksom krigen på et mye sånn bredere gap da, enn de andre tegneseriene som har gjort. Proklamasjon til det norske folk. Efter at England hadde brutt Norges nøytralitet, er det den nasjonale samlingsbevegelses plikt og rett å overta regjeringsmakten for å verne om det norske folks livsinteresser og Norges sikkerhet og selvstendighet. Jeg tilføyer at slik som situasjonen har utviklet seg, er enhver fortsatt motstand ikke bare nyttesløs, men direkte ensbetydende med kriminell ødeleggelse av liv og eiendom.